Brødre og søstre, kjære menighet, nåde være med dere, fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Amen. Kristus er oppstanden, han er sannelig oppstanden. God påske og velkommen til Slettebakken kirke i dag på første påskedag. Påsken ble ikke som vi hadde tenkt i år. Påsken er på ingen måte avlyst. Den ble bare veldig annerledes. En påske er for meg en høytid som har i seg veldig store kontraster. Vi går fra det store fellesskapet på en skjærtorsdag. Vi går til det store mørket på en langfredag. Og vi kommer sammen og feirer intet mindre enn Jesu oppstandelse på første påskedag. Og jeg tenkte jeg skulle prøve å si noe om disse kontrastene, disse spenningene som en slik påskefeiring har i seg. Vi snakker om fellesskap, tap og seier. Jeg har med meg på alteret i dag tre steiner, og jeg tenkte jeg skulle si litt om alle tre. Påsken handler også nemlig om et av de flotteste ordene vi har. Det handler om kjærlighet. Påsken handler om den ultimate kjærlighetshandling. Det at kjærligheten er sterkest, det at kjærligheten seirer, og at livet seirer. Og for å prøve å sette dette litt i perspektiv, så har jeg lyst til å begynne lenge, lenge før denne påsken, den gangen. Og knytte noen tanker til steiner. For jeg har en liten kjærlighetsfortelling som jeg er veldig glad i, som befinner seg i første Mosebok, og det er jo veldig lenge siden. Der denne Jakob møter kjærligheten. Og det skjer på en ganske spesiell måte. Det er slik at denne Jakob, han er på leiting etter sin egen fremtid, og lurer på hva som skal skje i livet. Så møter han Rakel, som ble hans kone etter hvert. Men i dette første møtet med de to, mellom de to, så er det en stein involvert. Og det som står ordrett her i første Mosebok, er følgende. Da Jakob fikk se Rakel, så ble han så glad. Han gikk bort og løfte steinen vekk fra brønnen og ga dyrene å drikke. Så kysset han henne, deretter brast han i gråt. Han løftet vekk steinen fra brønnen, og det er ganske tungt løft å gjøre. Normalt så må man være mange for å løfte vekk dette store steinlokket som beskyttet det viktigste de hadde. Han løfter vekk denne steinen, og så tenker jeg kanskje var det for å imponere denne kvinnen, eller ikke vet jeg, men i alle fall, jeg tror at det som kan oppstå mellom to mennesker, kjærligheten, det setter oss i stand til å gjøre ting vi ellers ikke kunne gjøre. Jakob løftet steinen av kjærlighet. Kjærligheten er i stand til å løfte det utrolige. Så minner denne steinen og brønnen meg om en annen stein. Og vi flytter oss til påsken. Vi flytter oss til en helt annen stein, en helt annen tid i denne hagen, der Gud gjør kanskje tyngste løftet noensinne. Men han løfter steinen vekk den påskemorgen, og på den måten proklamerer for menneskeheten, se her, det er livet som skal seire, det er kjærligheten som er sterkest. Den tredje steinen her minner meg om alle de gravsteiner som finnes. Det minner meg om tap i egen familie. Det minner meg om andre menneskers tap. Jeg ser her rundt Slettebakken kirke daglig mennesker som planter og pynter og minnes sine kjære. Jeg hadde så inderlig ønsket at de som steller ved hver gravstein kunne få se den store sammenhengen med kjærligheten som løfter det umulige. Om kjærligheten som løfter steinen på påskedag. Jeg har lyst til å forsøke meg på dikt som en avslutning på denne påsketanken.
Og det er dikt om steinen og kjærligheten. Det lå en stein over Jakobs grav, den største stein blant steiner. Ved syn av Rakel ble Jakob så glad at han løftet steinen alene. Normalt kom det 4 menn dit ned og løftet steinen hver aften, men Jakob fyltes av kjærlighet. Av kjærlighet fikk han kraften. Det lå en stein foran frelserens grav, den tyngste stein blant steiner. Men ordet gikk ut over land og hav, at kjærlighet bar den alene. Og vi som er underlagt livets kår, og alle fordrevet fra eden, kom sammen, vi lyttet, og ordet lød om steinen og kjærligheten. Det står en stein på hver eneste grav. Jeg sto ved min venns forleden, men kjente at selv den tyngste stein kan løftes av kjærligheten. God påske, og takk for hans store kjærlighet til oss, en kjærlighet som er sterkere enn døden. La oss nå høre teksten om den store seier på påskedag. Det står skrevet i evangeliet etter Matteus. Da sabbaten var over, og de begynte å lysne den første dag i uken, kom Maria Magdalena og den andre Maria for å se til graven. Med ett ble det et kraftig jordskjelv, for en Herrens engel steg ned fra himmelen, gikk frem og rullet steinen til side og satte seg på den. Han var som et lyn å se til, og drakten var hvit som snø. Vaktene skalv av redsel da de så ham, og de ble liggende som døde. Men engelen tok til orde og sa til kvinnene, «Frykt ikke, jeg vet at dere leter etter Jesus, den korsfestede. Han er ikke her, han er stått opp, slik som han sa. Kom og se stedet hvor han lå. Skynd dere av sted og si til disiplene hans, han er stått opp fra de døde, og han går i forveien for dere til Galilea. Der skal dere få se ham. Nå har jeg sagt dere det.» Da skyndte de seg bort fra graven, redde, men jublende glade, og de løp for å fortelle det til disiplene. De gikk frem og omfavnet føttene hans og tilba ham. Jesus sa til dem, «Frykt ikke. Gå og si til mine brødre at de skal dra til Galilea. Der skal de se meg.» Slik lyder det hellige evangeliet.
La oss be. Jesus Kristus, oppstandende Herre og Frelser, vi takker og lovpriser deg. Du har brutt dødens lenker og knust djevelens makt. Vi ber deg, fyll vårt hjerte med glede ved det levende håpet du har gitt oss, så vi som kvinner ved graven kan vitne om din oppstandelse. Du som er din far og den hellige ånd, lever og råder en sann Gud fra evighet til evighet. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme. La din vilje skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik vi også tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Ta imot Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred.